Det minste 15 personer gikk løs på hverandre med jernstenger og kniver. Mye tyder på at det er A- og B-gjengen som er involvert i en rekke sammenstøt. En person er sendt til Ullevål med knivskader. Et av slagsmålene ble videofilmet av et overvåkningskamera, og politiet analyserer nå filmen. Lederen i Stortingets justiskomité, Kristin Krohn Devold. Ungdommer braket sammen med jernkøller og kniver ved kjøpesenteret Oslo City. Politiet pågrep senere på natten fire av de involverte, som alle er mellom 17 og 19 år gamle. Et medlem av den såkalte A-gjengen i Oslo er i Høyesterett dømt til 5 års fengsel for drapsforsøk. Kjennelsen blir tolket som et klart signal på skjerpet straff for gjengkriminalitet. Den dømte 23-åringen avfyrte flere skudd mot et annet gjengmedlem på Karl Johan-gate i 1997. Skuddene bommet og traff en forbipasserende i benet.